Det her er historien om Kaja og Eirik. Love, oh love, oh careless love. Et stabilt ektepar uten de helt store problemene. Men det var før de nye naboene flyttet inn. Si, du var pen. Og du var høy. Jakter du, eller? Nei, vi synger i kor. Det har alltid vært min drøm, det. Få synge i kor. Alle fugler små, de er. Like par leker best. Ta temperaturen på forholdet. Det er spennende. Hvilket yrke vil du bli som barn? Vil du forlade din partner på grund av et tilfeldigt sidesprang? Hva var det du falt for hos din partner? Det var, vi gjør jo ingenting sammen. Vi har ikke sex engang. Ja, men du har jo hatt sånn underlivssopp. Fyld du og Elisabeth er liksom så perfekte. Sigvand har forelsket seg i Kaja. Jeg føler ikke, han gjør alt. Og hun har aldri haft så god sex. Kom ut av bilen. Hallo. Hei. Nå sier jeg at jeg synes du er veldig flink til å suge. Nei, det vet jeg at jeg ikke er, altså. Elisabeth er jo sikkert veldig mye bedre på... Jeg kan godt gjøre en til.